Tusen takk, og tusen takk for at vi får lov til å presentere her. Vi er da fra Universitetet i Oslo. Vi er tre institutter på universitetet. Det er Institutt for pedagogikk, Institutt for medier og kommunikasjon og Psykologisk institutt, som har gått sammen med LINK, som er læringssenteret for pedagogikk på universitetet, om et pilotprosjekt av programmet PeerGrade. Og vi har da valgt å introdusere dette hverandrevurderingsverktøyet på førsteårsstudenter på tre bachelorprogrammer, til sammen fem emner. Og det er da over 600 studenter som har vært en del av den piloten i det inneværende studieåret. Og vi har vært opptatt av at det er tre liksom, hovedspørsmål som vi har ønsket å finne ut av. Og det ene er hvordan vi kan bruke PeerGrade i undervisningsopplegget på disse bachelorprogrammene. Og det andre er hvordan studenten da opplever hverandrevurdering, og hvilke utfordringer de møter underveis. Og så er det hvilket læringsutbytte studentene får av hverandrevurdering, og det å gi formativ digital vurdering til sine medstudenter. Så det har liksom vært tre hovedspørsmål som vi har undersøkt og prøvd å finne svar på i løpet av den tiden vi har hatt dette pilotprosjektet. Jeg tror ikke jeg skal si noe mer nå. Det er også finansiert av UiO, da, kan jeg si. Så går jeg videre til deg, Jan Arild. Ja, takk for det. Mitt navn er Jan Dolonen fra Institutt for pedagogikk ved UiO. Her ser dere noen screenshots som vi har gjort av PeerGrade. Det til venstre er den rubrikken som studentene ser når de kommer inn i PeerGrade. Og da har vi operert med to typer åpne tekstfelt og type multiple choice item eller single select items. Så det er det studentene ser da. Til venstre ser dere med det underviserne og studieadministrasjonen kan se. Det er en type, sånn, den nederste er type sånn oversikt, hvor du kan se hvor mange av studentene som har sendt inn hverandre eller egen vurdering. Mens det øverste, der kan du gå inn på hvert av de spørsmålene, så kan du gå inn og se på hva studentene har skrevet. Så det er en sånn kort oversikt over hva PeerGrade er. Det er mange ting du kan gjøre her. Hvis dere ser det øverste til høyre, så ser dere at man har overview results, flags. Flags er typisk sånne kommentarer eller diskusjoner som pågår, som man gjerne vil på en måte løse hvis det er uenigheter. Og så har man også oversikt over hvem som er sent ute med sin submission, og så har man ulike settings man kan sette en sånn type PeerGrade-vurdering på. Maria, kan du gå videre til neste? Ja. Ok, jeg skal fortelle litt om erfaringene vi ved Institutt for pedagogikk hadde nå i løpet av 2019 og 2020. Vi gjennomførte hverandrevurdering og også egenvurdering i PeerGrade i to emner i løpet av høsten 2019 og våren 2020. Høst 2019 gjennomførte vi emnet PED1001, læring og undervisning, en sånn type bachelorkurs. Samme i våren 2020 gjennomførte vi PED1002, som er danning og utdanning. Så begge de her var to bacheloremner. Og hverandrevurdering og også egenvurdering var obligatorisk arbeidskrav i begge emner. Men vi har testet ut litt forskjellige opplegg i de to emnene. Vi har brukt PeerGrade en gang i hvert emne, men vi har også prøvd ut med Canvas. Nå skal vi kun snakke om hverandrevurdering i PeerGrade i denne settingen. Så høsten 2019 så gjennomførte vi første runde med hverandrevurdering i PeerGrade. Innrammingen var at det var obligatorisk arbeidskrav, men vi hadde ikke gitt studentene noen informasjon om kriterier på forhånd. Vi hadde heller ikke gitt dem noen opplæring.
Det eneste vi hadde gjort, det var at i de rubrikkene så hadde vi satt ordbegrensninger. At man skulle skrive minimum 30 ord i hver rubrikk. Og måten vi samlet inn data på var gjennom fokusgruppeintervju av 7 studenter. Og det vi ser når vi går gjennom de rubrikker eller hverandre vurderingene til studentene, det er at de forholder seg veldig saklig. Det er ikke noen stygge kommentarer. Og gjennom intervjuene så fant vi også at de syntes programmet var brukervennlig. Husk at de hadde ikke fått noe opplæring, men de klarte allikevel å gjennomføre det. Det var vel 207 studenter som gjennomførte hverandre vurdering. De opplevde ikke noen særlig tekniske problemer, de som ble intervjuet. Men det vi så for egen del, det var at det var litt sånn statistisk skjevhet når vi analyserte resultatene, og som kunne tyde på at vi hadde vært litt sånn uklare i spørsmålsformulering. Og så var det også litt uklart i hvilken grad det her hadde eksamensrelevans for studentene i situasjonen. Det vil si at når de gjennomførte pre-grade, så de ikke helt relevansen av det i forhold til eksamen. Det ble veldig mye fokusering på å gi på en måte korrekte referanser, men de skjønte ikke helt hvorfor de gjennomførte det. Men etter hjemmeksamen så de nytten av bruken av PeerGrade eller hverandre vurdere. Maria, kan du gå til neste? Vinteren 2020 så gjennomførte vi andre runde i emnet PED 1002, danning og utdanning. Denne gangen hadde vi gått for litt å stramme egentlig opplegget fra sist. Det var fortsatt et obligatorisk arbeidskrav, og for mange så ble det også gjennomført som del av seminar. Vi forsterket rubrikkene både med tanke på å gi tydeligere kriterier, flere rubrikker som gikk litt mer i dybden, så fikk fram nyansene i det de mente om hverandres tekster. Da. Og at de skjønte at de skulle bruke relevante pensumtekster. Vi hadde også strammet spørsmålsstillingen sånn at den var klarere. Denne gangen så samler vi inn data ved hjelp av spørreskjema og fokusgruppeintervju. Det vi ser er at tidsbruken ligger, ja, de fleste bruker over 20 minutter. Median både i runde 1 og runde 2 ligger på cirka i overkant av 30 minutter. Studentene opplever hverandre vurdering som lærerikt. Både det å gi og få tilbakemeldinger var lærerikt. Og det gjorde også at de reflekterte over egen læring, og gjerne ville bruke det her inn i sin neste obligatoriske arbeidskrav. Men det var litt som motsetning også, for at mindre enn halvparten fant hverandre vurdering motiverende og eksamensrelevant. Litt sånn som den forrige runden. De så ikke nytten av det i det de på en måte gjorde prosessen, men forhåpentligvis så ser de det da etter eksamen. Det vi ser, vi stilte også noen spørsmål rundt, altså hvilken praksis er det rundt hverandre vurdering? Og det er helt klart at hverandre vurdering er en studentaktiv praksis, det vil si at de må vurdere hverandres tekster. Men det er ikke en sosial akademisk praksis. De har i liten grad diskutert hverandre vurdering med medstudenter, seminarledere og undervisere. Og når vi intervjuet dem i før jul og også denne gangen, har de fortsatt fokus på det å lese og huske pensum. Og de forstår ikke den sosiale akademiske praksisen ut det å lese, evaluere og kommentere andres tekster som en del av eget arbeid. Jeg skal bare ha, hvis du kan gå videre, Maria, så jeg bare viser litt hvordan vi strammer opp rubrikkene fra høst 2019 til våren 2020. Det første spørsmålet i 2019 var litt mer enkelt. Sant? Er besvarelse i tråd med oppgavetegn? Forklar hvorfor ikke. Og det var det eneste kriteriet de på en måte fikk.
Hvis dere ser på høyre side der, så har vi strammet opp hva det vil si å besvare oppgaven. Og også det at de må gi en begrunnelse knyttet til responsen i det første spørsmålet. At de gir en begrunnelse å starte med for de. Og vi hadde flere sånne som gjorde at det ble litt dypere på en måte hverandre vurdering i runde to. Takk, Maria. Ja, da fikk jeg det siste minuttet. Å, unnskyld. Ja, altså vi har på Institutt for mediekommunikasjon, der jeg kommer, så har vi da introdusert peer grade og hverandre vurdering på bachelorprogrammet, førsteårsstudentene. Og på det liksom, grunnleggende introduksjonsemnet som de da møter helt i begynnelsen av første semesteret. Det er da et emne som går over to semestre, det er 20 studiepoeng. Undervisningen hos oss på det emnet er organisert i seks tematiske hovedbolker. De har mappevurdering som eksamens- og vurderingsform. Og hverandrevurderingen er da knyttet til de mappene og til de bolkene. Sånn at, og fordi dette var en pilot, og fordi studentene våre er helt ferske, veldig mange av de kommer rett fra videregående, så valgte vi å ikke ha hverandrevurdering med en gang, men introdusere det da i den andre hovedbolken som de skulle i gang med litt ut på høsten. Så da hadde vi hverandrevurdering i den første bolken, hvor de gjorde to små hverandrevurderinger av hverandres arbeider på små oppgavetekster. Dernest så gjorde vi en hverandrevurdering i bolk 3 på slutten av høstsemesteret, der de ga hverandre tilbakemelding på et utkast på oppgaven på 2-3 sider. Og så kjørte vi en hverandrevurdering i bolk 4 som var på begynnelsen av dette semesteret her, der de ga hverandre tilbakemelding på en ferdig oppgave på 5 sider. Og vi har hos oss så har vi gitt er det to stykker som gir og får tilbakemelding på hverandres tekster da. Så, og poenget med det er at vi har knyttet hverandrevurderingen i PeerGuide veldig tett opp til den undervisningen og den vurderingsformen som vi har valgt å ha i dette introduksjonsemnet. Jeg skal bare si også litt kort om det, for det er veldig mange muligheter i programmet, både for å ha anonymt, ha ikke anonymt, hva slags type rubrikker, om det vil ha åpne svar, hvor mange ord, altså ordbegrensninger som ligger i programmet, alt dette kan du justere. Og vi har prøvd oss litt frem med dette pilot, så dette var ferskt for oss også, som undervisere. Og i begynnelsen så valgte vi å ha det ikke anonymt, altså åpent. Og vi valgte å kjøre det på veldig korte, små tekster. Og så fikk vi tilbakemelding fra studentene på at det syntes de var ubehagelig å ha det ikke anonymt, å ha det åpent. Og da valgte vi å ha det å anonymisere i begge ledd. Det vil si at både den som gir tilbakemelding er anonym, og den får tilbakemelding fra er også anonym. Og når vi har da i etterkant spurt studentene om dette, så sier de at det opplevdes som en mye bedre arbeidsform, fordi de da turte å være mer kritiske til hverandre, og være mer konstruktive, altså gå mer inn i teksten og gi hverandre en ordentlig tilbakemelding. Og vi ser også at studentene rapporterte at det var veldig uvant i begynnelsen å ha hverandre vurdering, selv om vi også spurte studentene helt i begynnelsen av semester om de var vant til dette fra videregående, noe halvparten rakk opp hånden og sa at det var det, men allikevel så var dette uvant, de var skeptiske til både tidsbruk og usikre på om de egentlig kom til å lære noe av det. Men så vi at de var også mottagelige og deltok alle sammen hele veien, og at den prosessen å bli vant til verktøyet, vant til den måten å jobbe på, vant til å gi hverandre tilbakemelding, lese hverandres tekster, være på en måte åpne, rapporterte de etter hvert at det ga mer mening for dem. Og betydningen av læringen kom mer til dem etter hvert.
Anonymitet er åpenbart har vært viktig for dem i dette første studieåret, at de opplever at det å gi tilbakemelding når det anonymt er mye lettere, ikke minst fordi de synes at tilbakemeldingene som de får blir bedre, og at det er lettere å gi bedre tilbakemeldinger til hverandre også på tekstene. Vi har også gjort noen dybdeintervjuer med noen av studentene, som også har vært interessant for oss for å få lære mer om hvordan studentene faktisk har opplevd denne måten å lære på. Og de vektlegger jo dette her at det å se på andres oppgaver har stor betydning for deres egen oppgaveløsning etterpå. At de får bekreftet at de feilene som de gjør også andre, og da er det på en måte lettere å gjøre noe med det. Og det var læringsrikt. Ja, og at de forstår sin egen oppgave på en annen måte når de har fått lest noen andre eksempler på andres oppgave. Du prøver å gå inn for landing, Maria? Nå skal jeg gå inn for landing. Jeg tror jeg da bare skal gå rett og slett til siste slide her. Vi fortsetter å jobbe med dette prosjektet på IPED og på IMK. Vi fortsetter både med spørreskjema og med mer kvalitative data. Og vi skal også fortsette med prosjektet neste år, der vi utvider prosjektet også til masternivå. Ja,